Denne krabaten har vært et forstyrrende element i nabolaget i Fidjemoen og Bygdansveien på Hellemyr. På grunn av for høy galing har noen naboer klaget til kommunen. Ingen av de klagende naboene ønsker å uttale seg til Sørnett, men nærmeste nabo blir selv ikke forstyrret, men han kan forstå frustrasjonen. Ja, hvis de ikke er vant til sånt fra tidligere i livet, så er jo dette her et forstyrrende element kanskje tidlig på morgenen hvis de skal sove lenger. Eieren av han var bortreist da vi var på besøk, men han sier på telefonen til Sørnett at han kan forstå om naboene får problemer, men at det er uvanlig om kommunen bryter inn og fjerner han.